har flinken ned så hør som alle sammen. Han som vi har gravet frem, han Tutankhamen. Åh, madamen, tenk i snart 3000 år har han fått fred. Og så han hele tålet er dummet. Men det var nok ikke noen dum idé at vi kunne finne frem hans mumie. Siden har jo bratt så meget frem for dagen. Denne sarkofagen hvor han lå på vagen. Gamle Tutankhamen reiste hanekamen, dersom noen prøver seg med fru madamen. Ja, det gjorde den, ja, men kokett og guttegæren vara jo. Denne Tutankhina til kong Farao, men som regel ble det fest og stat igjen. Når han vant et kjempeslag i Asien, det er heller ikke mange her på jorden. Om har hatt slik hemme sviger moren, moren. Den gang i Sahara måtte alle kara gå på sine ben og Tutankhamen vara først. Ja, det var nok mye slit og masse med, før man kunne vanne i oasen med. Tutankhamens livrett skal ha vært kohlrabien, og den importerten fra Arabien. Man har funnet en forstenet ting som viser hva det var den gamle Tutankhamen spiste. Tenkte sikkert ikke med å reklamen den gang da han gravet ned her Tutankhamen. Åsa, amen. Men 3000 år det går jo som en røk. Nå er alt på 4000 ekke søk. Jeg må si at Tutankhamen var forretningsmann. Nu for tiden gikk det sikkert ikke an at man lot seg grave ned med deiligheten. Inn for oss også at til leiligheten.